Olé! Olé! Ok, ok. Nå var det vi skulle være smarte og faktisk drikke en sånn Le Potion. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Dark Souls 3. Endelig fortsetter jeg på dette eventyret her. Mitt navn Vammy, og i dag så tror jeg vi skal komme oss til andre boss. Nei, hva kan jeg si? Jo, det vel teknisk sett andre boss. Vi har vel tatt første boss, hvis jeg går ned og kaller det for en boss. Vi skal ned og ta den her hunden, eller whatever. Oh, damn you, dude, hell. Åh, kom igjen. Kom igjen! Kom igjen. Der! Åh, det... Jeg føler han var litt snill med meg der, ikke? Jeg har vel kommet til... Åh, jeg husker ikke hva noen ting heter her heller da, men jeg kom til en boss. Watcher something... Ikke. Flere folks på en gang. Jeg hater sånne bosser når de slåss mot flere ting på en gang. Spesielt fordi jeg baserer meg veldig på å dodge. Jeg har aldri skjold, basically. Og det gjør ting vanskelig. Oh god. Det var ikke meningen å kaste. Ok, prøv igjen. Ja, men prøv igjen. Jeg sa sist at... Oi! Ok! Today I learned! Jeg vet ikke om det var en spesiell ting med Fireball, eller hva det var for noe, men tydeligvis så kan du... Repost, bruke Repost etter å ha kjørt en spill jeg trynet på. Det var jeg ikke klar over, men da... Da kan jeg være litt mer aggressiv og prøve å få tak i de da. Tak i de repostsa. Ok. Bam, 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 bam. Oh, damn. Ah. Chest. A store straight sword. Jeg vet ikke. Jeg føler liksom... Når jeg først har en øks... Nei, først har paramancer, så må jeg jo... Ok, hvem... Hvem kan vi cheese herfra? Ok, ikke så mange, fordi jeg var en idiot. Turn around! Ah, shit. Jeg glemte plutselig hvordan i helvete jeg kastet ting. Så jeg prøvde å kaste en fireball der, og så... Glug, glug. Det var jo genialt. Genius. Og så startet vi helt her. Ah, of course. Be right back. Er det hva? Jeg dodger jo en fin... Jekyll. Jeg tror jeg heter å komme på et nytt banor. Jeg vet ikke. Fylte meg. 5000 souls var det jeg hadde mistet. Come to me doggy. Come to me doggy. Come to me. Doggy is dead. I'm a champ. Ok, kom her. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Jeg tror... Oh shit, jeg har alltid drept han først. Så jeg visste ikke at han kan kaste fireballs. Damn. Oh dude. Kom
Kommer han opp? Hvor du henne? Hvor Mr. Big Axe, dude? Mr. Dude with a Big Axe? Har du... Bryr du deg i det hele tatt? Nei, det gjør du ikke. Ok. Dø! Oi! I missed him! Come to me! Bam! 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 Jesus Christ! Jeg er litt for... lever litt for på kanten akkurat nå. It's the charge. Jeg kan ikke huske at jeg har plukket opp den på... andre playthroughs. Ok. Så du ikke puller han her da. Og drepe han. Men samtidig får plukket opp alt jeg har lyst på. Er det mer? Kom på det at jeg har faktisk glemt noe. Men nå må jeg i hvert fall klare det rommet som er nødt til å komme ut av. Åh, shit! Dodged! Desert trousers. Men ok, der er... en av plasset... Ok, jeg har aldri kommet fra denne veien, så dette blir spennende. Eller ikke. Har dere tenkt å klatre ned etter meg? Come on. Oh shit! Holy shit! Oh god. Jeg kom nettopp på det at jeg har ikke mer Estus. Oi, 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 oi. Ok, ok, ok. Dette... blir stygt. Dette blir så stygt. Ok. Jeg har ikke lyst til å prøve å ta han. Er det noe jeg kan... ok, nei, vi kan gjøre etterpå den trygge måten. Vi gjør det på den trygge måten. Vi klatrer ned. Sniker oss rundt. Sprint opp. Og... vent litt. Vi kan i hvert fall fornye laget vårt med mana. Ok. Han ser oss ikke. Han er for stor og dum. Og tung til å kunne høre oss. Så vi er trygge. Ok. Boom, that's me. Sånn. Er det egentlig noe her? Ok. No hidden path ahead. Det er akkurat som jeg... ikke tror på deg. I don't believe you. Ok. Jeg vet det er mange folk her. Shhh, der kommer jeg. Oh god! Kom, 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 kom! Boom! Yeah! Da har vi i hvert fall fått tak i snarveien. Hvorfor gjorde jeg det? Vel, men det er jo i hvert fall ikke. Vi må bare vente litt ekstra. Ok, da prøver vi igjen. Denne gangen med A Store Straight Sword.
Og jeg øppa... øppa dexterityen min et takk. Bare fordi... ikke fordi jeg vet hva jeg holder på med. Men bare fordi jeg hadde lyst. Så var det å få lurt ut disse brødrene her da. Hallo. Har du lyst til å angripe meg? Vil du slå oss? Vil du slå oss? Kom og ta meg. Kom og ta meg da. Come on, come on, come on. Are you scared? Er du redd for meg? Oi, oi. Det var én for mye. Dodge. Oi. Oi. Ok. Det var litt vel for mange dodger der, tror jeg. Ok, da kan vi ta prøve oss på deg igjen. Du var jo så snill med meg siste gang. Kjem da, kjem du. Kom igjen da. Må jeg virkelig heale? Hvor er det alle disse tingene her? Å nei. Jeg ville ikke at du skulle sprinte. Hva er det? Der. Sånn skal det være. Sånn. Du er død til meg. Åh, helgo. Ok, har du et sinneproblem? Bare fordi jeg drepte broren din, trenger ikke være så sint. Åh, Jesus. Jeg kommer til å ha et problem. Denne hastigheten her på Estus flask som begynner, så kommer det ikke se bra ut. Kom her. Kom her. Kom her. Nei. Ikke kom han. Ikke faktisk kom han. Da ble jo dette her en challenger. Første boss, nei, andre boss. Uten health pots. Det går fint. Vi har spells. Og han er forsovet egentlig ganske lett. Forsovet. Famous last words. Ok, jeg er spent. Ikke klar. Du er så stygg du der. Åh, du tenker meg å lukte. Hva enn han lukter. Vårt. Vårt. Til og med navnet hans er stygt. Bam! Oi! Det jeg har basically lært av han her er, oi shit, er å hugge han ganske hardt og basically stå inntil han, sånn som jeg holder på nå. Han har en sånn merkelig reach, og så kan du dodge ganske hardt. Ganske mye av det han gjør. Og når han er nede på 50%, så begynner han med sin sånn en sak. Så dette her, blir gøy. Olé! Olé! Og her kommer det.
Jeg burde kanskje benytte den anledningen der til å ha... Oh shit. Til å faktisk ha gjort noe fornuftig som å... bruke potion. Men... Så smart er vi ikke. Vi er faktisk... Idioter! Jeg sier med, for det er mye lettere å på en måte legge skylden på andre enn bare meg. Derfor jeg alltid sier med når vi spiller... med? Når jeg spiller Dark Souls. Mye lettere å legge skylden på karakteren. Fyll opp. Og la oss bare drepe han her fyren. Ja, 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 du er sint eller et eller annet. Kom her, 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 kom her. Boom. Digger at jeg basically kaster fireballs i rumpassen hele veien. Jeg gjør ikke med vilje engang. Eller, kanskje litt. Underbevisstheten min. Olé! Olé! Ok, ok. Nå var det vi skulle være smarte og faktisk drikke en sånn en le potion. Og olé! Olé! Oh damn. Oh shit. Det var litt for nærme. Åh, klar i to. Jeg klarer to. Oh shit. Åh, vi har begynt på å lene allerede. Åh, traff ikke. Så nærme. Åh, jeg bare kastet den. Åh, i håp. Åle. Nei! Nei, det var... Faen, ja. Why? Hvorfor? Dette ble lett. Easy. Enkelt. Som å stjele godteri fra en baby. Au! Au, jeg! Det burde vært en sånn frost-effekt av å stå... Shit! Av å stå intern. Det er for lett å bare hugge den og ikke ta damage. Living on the edge. Bort! Forsvinn! Du er død! I banish you! Victor! My name is Victor. Okay. Look at this beautiful view som ble svart fordi jeg gikk for langt når jeg skulle stoppe og... F***!
fortelle ting. Brr, alt går galt. Men basically så var var det her jeg sa jeg skulle komme. Så jeg stopper der. Skal jeg bare stoppe her? Nå? Eller vil dere se hva som skjer? Det er det. Alt er fint. Skal bare ut på en flytur. Skal bare ta meg med på en søndagstur. På en onsdag. Snart torsdag. Og sånn ble vi da ferdig med High Wall of Lothric. Og vi kommer oss videre til... Undead Settlement. Selvfølgelig. Som alle visste. Og her vet jeg det skjer mye gøy. Etter hvert. Spoilers in the back. Så jeg bare drittsekk. Så vi stopper her på Foot of the High Wall. Fortsett videre mot kjempen i tårnet der i neste episode. Og så takk til dere som så på. Jeg håper dette her er litt interessant og gøy. Og jeg setter gjerne pris på om dere legger en kommentar hvis det er noe dere ønsker å se mer av, eller om dere har noe ris og ros. Så ta dere takk og like og subscribe og alt det der. Så ses vi i neste episode med Dark Souls, eller noe annet. Anyways, I'm out. See ya.